God til døll. Ønsken jeg vant til at en allheims farsøyt for at hindre okken og er saunast av påskon, for at hater jeg halta hinna livande vevna som vid øya i okker opprystende herra og frelsere. Og i stedet for jeg saunast som vanligt til godstannaster, har vi til å arbeide nødt til å finne ærer løsner til dømes vi sjønvarps godstannaston og kringvarsmål. Men hvordan vi da var nødt til at avløse til vanlige godstjenestene, og helter og hater halta og tryggere fra støv, så har vi just hekta, hvis jeg selv og nøsne, vil vi til at minne noen av, at påskabåskaperen alltid nærværende og personlig, for hvem ønsker av oss. En så livande vevna kan ønsken farsøyt teka fra okon. Hevast godstennasner og avlustar som nu så kunne porsna korsen ikkje avlusast. Jesu opprøsken kan ikkje avlusast. Jesu sigur i bedeia og grøv kan ikkje avlusast. Vevnen i Jesuse kan ikkje avlusast, og tog kan okkara påskaglede heldur ikkje avlusast. Hon är ju sterkare än degen sjolvor. Och det har varit Jesus att tacka för. Då kommer vi till oss nu i hesson coronatöjo. Vi glädje säga just det som åren som kristen har hälsat kvarn öron vi lycka från fyrstantöj. Kristus är upprisen, ja, sannliga han är upprisen. Han lever och i honom livar oss nu vid. Hvordan kunne vi hatt dere halte postjer og gjennom tog? Her vi ikke engang kunne sauna sammen, takke i håndene av hver nøren og gjøre tøymen som vi elsker og klem. Hvordan kunne vi hatt dere halte postjer pura og ensamhøtel? Hvis er omstøvende som vi der og minne nok så nekve om mine første postjer. Ta var talan bare om nøkker fa menneskje, som akkurat høyt å være vittne til brutalo avrattingsna av Jesus. Øtl vevnen som det knyttet til tøra morsdara, vær horven. Og nå gømte de seg øsne fire myndløkene, til at de økta oss for å få som og lakne som Jesus. Maria Magdalena vær øsne i større sorg, og ta hon fer ut til Jesu grøv, så var det ikke en livande Jesus som hun vantar jeg suttja, men en deian Jesus. Og ta hon fann grøvna tåma, økta jeg som fyrir at hon krei stjåle Jesu ligan. Hon var knust av sorg, men hentan syrkjande og gråttande Maria var korsen i hitt fyrsta vittne til en opprisna Jesus. Hon hørte Jesus kallana ved navnet, og det brøtt i alt fyrir hana. En syrkjande og grattande Maria fikk nu eina nutja og livande ved hon til at hon eie møtt og snakka vi hinn opprisna Jesus. Kristna ved honen grunda av Jesu deia og opprøsjen. Jesus han var pyntur og avrætt av en rømverskon krosse lenka frutjadea. Særtur var han synda vegna, og sundurbrotten var han miskjæra vegna. Som profeten Jesaja sier, han var gjæraur, og rammestir vakter var han setter vid Jesu grøv. Tullja, sunnumorgon, hendi undri av öllun undrun. Jesus røys upp fra deio. Talan var ikkje om eit nærdeia opplevelse, tja Jesu. Talan var heldur ikkje om at opprøsjene bare var noe som hendte i hovedhøymen, kjøttet med sorgerbunden og lærersvøymen. Nei, den samme Jesus, som var krossfester og deier, røys nå opp ved noen helt nødgjønn ligame. Og han har også lovet åkken at dette bare er en forsmakker av tog, som også vidt skulle oppleve en dag. Eller som Paulus sier,
men nu Kristus risen opp fra deion, som frumgrauren av tøymon, som sauna i robustur. Det som god gjørte vi Jesus, påskamorgon, hever han òsne lova at gjøre vi okkon og efsta deg. Alt som vi trunni av Jesus, og jeg lot i en livande vevne, skulle en dag ruse opp fra deion til et helt nytt liv, vi en helt nytt jon lika med, og en helt nytt jeg gjør. Det en fantastisk vevn som vi døya og gjøkere opprystna frelsere. Lykke som en opprystning i Jesus sa lærersvennene rektor, og tar seg han, så la oss skulle vite oss så ikke okker er kjær og atter, og de skulle så ikke okker. Og lykke som vi i Jesus koronatøyen glede okker til den dagen, da vi atter kunne være sammen ved tøymon, som vi elsker, så la oss være da oss hjemme i himmelen og en dagen. Hjemme i himmelen, slipper vi atter at være sammen ved tøymon, som vi mister her av folk. Og ta slipper ut østen jeg være sammen ved Jesus alltid. Som Peter Apostel sier, vi rekter nekka som vi kommer at feknast om vi åsigeligere og dyrmektere glede. Jeg heter en fantastisk vevn som vi døya og Jesus. Et under er veldig hent. Et under som vi i øtlån løsens virkskiftene kunne feknast om. Et under, så vi begge kunne liva og dødjo på. Krist røys opp fra deia, og påskamåtene reia. Du synes ikke hårdt og hjertaglæ, hans kyrkjeli om atlandsdæ, høyur virre gode av himne. God, velsignet ikon øtl. Amen.